Det er veldig deilig å komme på gress, altså. Det lukter godt. Og... Nei, litt varmere her. Nå er det ikke superkaldt nå på kvelden, men det er godt å komme litt bort fra kulda hjemme. Og så håper jeg at vi får en god treningsleir her nede. Vi møter god motstand, og at vi også har det hyggelig mellom slagene. Når vi ser 10 dager frem i tid, hvordan ønsker du at denne treningsleiren da skal bli oppsummert? Og da er vi stein gode, vi er kjemperutinerte, og så har vi fått bryna oss på veldig god motstand. Så det blir interessant å se hvordan det går. Jeg håper selvsagt vi er bedre om 10 dager enn det vi er i dag. Very good.